Ja, god dag, godt folk. Det godt å se så mange her I dag. Og jeg tror vi har bruk for å være det akkurat nå. Mange. Og så har jeg lyst til å si om det vi I dag legger bak oss, så hadde jeg ønsket at det har vært annerledes. Og jeg har, som resten av ledelsen I partiet, min del av ansvaret, og jeg tar det. Og la det heller ikke være noen tvil. Det som sagt om meg, antydet om meg og skrevet om meg I de siste månedene, det går inn på meg. Og jeg tror også at vi alle tar lærdom av det. Men så ønsker jeg ny tillit. Tillit til å bidra med å ta Senterpartiet inn I en ny tid. Og med landsmøtet sitt tillatelse så ser jeg frem til å arbeide sammen med Trygve for å gi løs på de store utfordringene som ligger foran oss. Det ikke noe motsetningsforhold mellom en bærekraftig utvikling og en aktiv forvaltning av våre naturressurser. Tvert imot, bærekraft forutsetter en aktiv forvaltning. Og vi vet bedre enn de fleste at verdiene må skapes før de kan fordeles. Vi vet bedre enn de fleste at arbeid og innsats over tid nødvendig om vi skal komme styrka ut og få resultat. Og vi vet at kunnskap makt, og at den som kan sakene sin, den vinner fram. Og så vet vi at folk mye, mye viktigere enn olje. Og med det som utgangspunkt så må Senterpartiet ta Norge framover. Vi må sikre vekst over hele landet, samtidig som vi vrir Norge I en stadig mer fornybar retning. En større del av befolkningen nødt til å komme inn I verdiskapende arbeid, både for sin egen del, for sin egen selvrespekt, ta I bruk egne ressurser, men også for samfunnets skyld. Og vi må kun sakene våre sånn at det vi som definerer virkeligheten, at det våres forståelse som ligger til grunn for debatten. For når det andre som får definere, når det andre som setter premissene, da taper vi. Når rovdyr blir miljøvennlig, så det lett å se hvor gærlig det bærs av sted. Når vern blir løsningen, og når naturen skal betraktes og ikke forvaltes, ja, da går det gærlig av gårde. Vi vet at det annerledes, og sånn det med ganske mye. Det handler derfor også om mot. Mot til å stå opp for det man tror på som parti, og det at man vil noen ting. Så ikke lett noen fortelle at Senterpartiet ikke et grønt parti. Våres grønnfarge defineres derimot ikke av miljøbyråkratiet I Oslo og organisasjonene som helt på samme plass, men av folk som bor over hele landet. Kjære landsmøte, 6 måneder uten oss I regjering viser at vi trengs mer enn noen gang. Og også på det helt opplagte. Det å dra til Brussel og lov bort endringer I tollsystemet uten ryggdekning I Stortinget, det verken å forsvare norske interesser eller å vise frem hvordan man driver butikken I Norge. Det å sende brev til norske kommuner om at norsk lov ikke gjelder hva gjelder prisregulering på landbrukseiendommer, intet mindre enn oppsiktsvekkende. Og det at svaret på alt mer robuste enheter og profesjonalitet, avslører etter mitt skjønn en tankevekkende mangel på respekt for den innsatsen som svært mange legger over hele landet for å produsere et godt tjenestetilbud, og det faktum at vettet rimelig godt fordelt, rimelig likt fordelt over hele Norge. Vi trenger mindre byråkrati, ikke mer. Og til den som måtte lure, jeg synes det budskapet som jeg nå har fremført ligner veldig på det budskapet Liv Signe hadde I sin tale. Senterpartiet skal være et åpent og et raust fellesskap.
Det trengs for å få folk til å bruke tida si I partiets tjeneste. Og det trengs for at vi skal kunne stille de viktige spørsmålene, ta Norge inn I framtida. Vi har alle muligheter. Om vi blir 5, 10, 15 eller 20%, det finske Senterpartiet klokker nå inn godt over 20%, det helt opp til oss selv. Takk for oppmerksomheten.